Hei folkens. Bergen feiser to store problemer frem til de. To store miljøødeleggende problemstillinger. Det ene er havnutbygging. Vi skal finne en ny havn, eller vi skal ha en delt havnløsning. Det andre er ny jernbaneterminal for gods i Bergen. Min tanke er det at for å løse disse problemene på en mest mulig miljøvennlig måte, uten å ødelegge for folk, så tar vi rett og slett og bygger jernbanen på dokken. Vi makeskifter, Bergen kommune makeskifter Nygårdstangen med dokken, og vi legger også jernbanen ned på der, og så har vi delt løsning med Mongstad og Ågotnes, Sture. For hvis vi ser på, vi har laget denne brosjyren her for at folk skal bli litt klar over dette. Hvis vi ser på hele Bergen sentrum, den delen av sentrum, så gjelder Laksevåg og dette her, så ser vi at alt på Laksevåg-siden, og største delen av Pudefjorden, er gitt til utbyggere. Alt dette skal bli boligbygging ned mot sjøen. Altså Bergen ligger som, har vært havneby i flere tusen år, på grunn av beliggenheten. Vi har gode, trygge havner i Bergen, og et godt sjøområde utenfor å manøvrere på. Nå skal politikerne gi vekk dette her til boligbyggere. Vi synes at både Ribar og de andre har fått nok boligbyggeareal. Folk vil bo i strandkanten, ja det er greit, men de kan ikke alle sammen på si, lufte pelsdottene sine på det fineste kajalareal i Norge. Og av og til er det sånn at når de store tenker smått, må de små tenke stort. Jeg har laget denne brosjyren her fordi at jeg vil at Bergen skal tenke litt stort. Bergen skal tenke litt annerledes. Bergen har et jernbanespor som går fram til dokken. Det er det som gjør minst miljøskade i Bergen, er å legge jernbanen fram til dokken, bygge en ny terminal der, utvide dokken med 400 dekar, og la det bli det nye, også bli det nye havnområdet i Bergen. Så vi slipper noe ødeleggelse på Flesland, vi slipper underland, vi slipper å flytte et eksisterende havnemiljø som ligger fantastisk godt til. Derfor så har vi gjort en liten jobb her, på dette her. Og sånn vil det se ut. Det Miljøvernforbundet ønsker er at vi fyller ut havnen. Først slamsuger vi, så fyller vi ut havnen ut til der hvor det går 50 meter på ytterkantene. Da kan Bergen kommune tjene 200 millioner, over 200 millioner på steindumping her, i stedet for at vi skal dumpe stein på alle mulige plasser hvor det ikke er tilgjengelig, tilrådelig. Så legger vi jernbaneterminalen her, vi legger godsen her, og vi legger krushavnen her ute. Og da får vi også plass til lastebiler, og den greien der. Og hvis man ønsker det, så kan man kreve at alt dette skal være elektrisk og med alternativ energi, som er fullstendig mulig i dag. Voss kjenner alle til. Voss har bygd veien utenfor Voss sentrum, for det er for stor belastning for de som bodde der, og de skulle drive næringsliv der. Det samme vi gjør i krushavn. Vi kan ikke ha gigantiske cruiseskip med 1000 passasjerer liggende på skolten. Det er voldtekt av Bergens sentrum. Sentrum av Bergen er tross alt Fisketorget og området rundt Fisketorget. Disse store cruiseskipene er en alt for stor belastning for Bergen by, der som de ligger. Vi må lage et system hvor de ligger på dokken, et tilbringersystem som kjører fra, og dette må selvfølgelig ligge på landstrøm. Altså, Miljøvernforbundet sitt forslag er ny havn, ny jernbane på dokken, med ny krushavn samtidig. Så stort må Bergen tørre å tenke. Og det er det mest miljøvennlige, og det er det vi ønsker.